Je moet je voor een vruchtbaseerd cultuur. Je moet je gewoon kunnen redden. I dag så har jeg et hjerte for mange mennesker. Mange mennesker i dag har fått influensa. Mange mennesker i dag har lungebetennelse. Mange mennesker i Bergen og striler går rundt og hoster. Jeg ber om at alle må bli frisk, og at ingen må lide. Mange mennesker i dag har mistet jobbene sine. Mange mennesker har blitt permittert. Bedrifter blir stengt ned, og mange lever i frykt. Mange ungdommer, mange barn har fått psykiske problemer. Vi ønsker å være frie mennesker. Vi ønsker å være frie mennesker, leve i et fritt land, i en fri kultur. Og vi vil kjempe for denne friheten. Derfor sier vi at frihet trumfer frykt. Frihet trumfer frykt. Det første gang jeg med i røde luer i dag. Jeg vil takke Solveig, som har fått opp et partytelt her i dag. Han tar frem mikrofonen. Takk Espen, takk Pia, takk alle de som har vært med og etablerer røde luer i Bergen. Røde luer er en organisasjon, en fri folkebevegelse, som også har etablert seg i Oslo, som har gruppe i Trondheim. Vi ønsker å ha med oss hele det norske folk i kampen for friheten vår, kampen for at vi kan gå ut. Snart skal vi kunne gi hverandre en klem. Vi ønsker å gi hverandre en klem. Vi ønsker at folk skal bli møtt med kjærlighet. Vi ønsker ikke å bli møtt med vold, og vi ønsker ikke å bli møtt med frykt. Så må vi si noe om covid-19. Dessverre i dag så finnes det et virus som heter covid-19. Men litt fakta. Det er veldig, veldig trist med de som har fått covid-19. Det er veldig, veldig trist med de som har blitt syk. Og veldig, veldig trist med de 659 menneskene som har mistet livet. Vi følger med de familiene som har tapt folk. Vi følger med de familiene som er rammet av dette. Men vi må ikke glemme at 659 et relativt lite tall. Ingen av oss slipper unna døden. I Norge hvert år i gjennomsnitt så dør det ca. 40 000 mennesker. Det er helt naturlig. Hver veke på norske sykehjemmer så dør det ca. 400 mennesker hver eneste veke. Vi ønsker ikke at folk skal bli syke. Vi ønsker at folk skal leve et langt og godt liv og være frisk. Men vi må ikke la frykten ødelegge et fritt og åpent samfunn. 40 000 mennesker skal dø i Norge hvert år. I løpet av de siste årene har 659 mennesker dødd med covid. Det er en liten promille. Det er 99,88% sjans for å overleve covid. Det er veldig gode odds. Og best er at kroppen får bygge opp antibodies, at immunforsvaret vårt blir bygd opp og ta imot og gå igjennom denne sykdommen, så kommer vi styrka ut av sykdommen. Vi kjenner mennesker som har hatt covid-19. De har hatt det ganske vondt, de har hatt influensa. Mer eller mindre sterk influensa. Noen har hatt lungebetennelse. De har kommet igjennom sykdommen som sterkere og bedre mennesker. De kommer ut i samfunnet i dag og sier, ikke frykt, vær fri. Frihet trumfer frykt. Selv er jeg en kristen mann. Jeg tror på Jesus. Men i dag har jeg fått lov til å være med i en regnbueallianse av veldig mange forskjellige mennesker. Her er alle typer mennesker med i denne bevegelsen. Her er det nyreligiøse, her er det nybuddhister, her er det ateister, her er det humanister, og her er det også kristne. Utrolig kjekt å få lov å snakke også om Jesus. Bare to minutter til, så skal jeg gi mikrofonen videre til neste mann. Men Jesus sier, frykt ikke! Veldig viktig, du er kallet til å leve et liv uten frykt. Han sier også at hvis du har tungt å bære, og det er mange nordmenn som har tungt å bære i dag, kom til meg, jeg skal bære byrden for deg. Dette får meg til å stå opp, dette får meg til å ha framtidstru. Jesus sier, jeg er oppstandelsen og livet. Den som
som kommer til meg skal ikke dø. Den som kommer til meg og skal krysse ifra døden til livet, jeg vil gi deg evig liv. Tror du på dette? Ja, jeg tror du Guds sønn som ble sendt til jorda for å dø på korset for mine synder. Halleluja! Frihet, bomba, frykt! Stå på, folkens! Takk for at jeg fikk dette bom! At vi driver med folkeopplysning til mennesket. Selv så har jeg bakgrunn som journalist. Jeg har vært 16 år som journalist i Stortingets presselosje. Og har jobbet litt med covid-19-tall som journalist. Et veldig interessant tema når det gjelder covid-19 om det en høyere dødsrate i befolkningen, la oss si i snitt, i løpet av de siste 10 år. Frem til 2009 så hadde Verdens helseorganisasjon en definisjon av en pandemi med at det var et betydelig høyere antall syke eller et betydelig høyere antall døde mennesker i befolkningen. I 2009 så endret man den definisjonen, og så sa man at vi skal nå måle en pandemi etter hvor mange mennesker som smittet i en befolkning. Og så spørsmålet, hvis denne smitten ufarlig, så vil det ikke føre til at flere mennesker blir syke, og det vil heller ikke føre til at flere mennesker blir drept eller dør. Hvis vi ser på tallet på syke og døde i Norge i 2019 kontra 2020, så opplevde vi noe veldig interessant. Selvfølgelig, når vi holder mer avstand, selvfølgelig når vi får denne såkalte 1-meteren, så vil det være færre mennesker som får influensa, og færre mennesker som får lungebetennelse. Men midt inne i en pandemi, så opplevde vi at tallet på drepte, tallet på mennesker som mistet livet, gikk ned. Den gjennomsnittlige dødsraten i Norge gikk ned i 2020, kontra 2. I 2019 og 2020. Vi opplevde altså i et pandemiår i 2020 at det var færre mennesker som døde i gjennomsnitt enn i 2019. Og det veldig interessant, når vi skal kalle dette for en pandemi, så opplever vi at tallet på folk som mister livet går ned. Dette stemmer ikke med Verdens helseorganisasjons definisjon for pandemi fram til år 2009. Så har vi i Norge sett mot Sverige. Og så ser vi at i Sverige, der de litt galne. Da har vi valgt å ikke stenge ned samfunnet på like linje som man har gjort i Norge og i mange europeiske land. Det et betydelig høyere tall på døde i Sverige enn i Norge? Veldig interessant. Det skal dø ca. 0,8% av en befolkning hvert år i gjennomsnitt i en 10-årsperiode. Det helt normalt. I Sverige det 10 millioner mennesker. 0,8% av befolkningen, ca. 90.000 svensker, vil dø hvert år. Det helt, helt normalt. Hvor mange svensker døde i 2020 kontra gjennomsnittet de siste 10 år? Dødsraten helt flat. Det har ikke dødd flere mennesker i Sverige i 2020 enn det har gjort i de andre tidligere år. Hvordan er det tilfelle med andre land? Vel, som journalist gikk jeg inn og så på dødsraten i befolkningen. I Storbritannia hadde man en stor markering i januar 2021. Det var 100.000 mennesker som hadde dødd av eller med covid-19 i løpet av 2020. Ja vel, veldig trist at 100.000 mennesker i Storbritannia har mistet livet. Men i Storbritannia bor det 66 millioner mennesker, og hvert eneste år skal det dø ca. 600.000 mennesker i Storbritannia. Det helt normalt. Ikke flere mennesker som døde i Storbritannia i 2020 enn gjennomsnitt i de siste 10 år. Dødsraten i Storbritannia helt flat. Men media fremstiller det som om det har dødd betydelig mange flere i Storbritannia i 2020 enn i tidligere år. Som journalister kan jeg si at dette ikke sant. Vi må gå inn og sjekke data. Vi må gå inn og sjekke fakta. Kan ikke lenger bare kjøpe, da skal vi
sett på veldig mange som uriktige opplysninger, bevisst for å skape frykt. De vil ikke leve i frykt. Vi tror at frihet trumper frykt. De vil være fri for frykt. Det samme gjelder USA. I Amerika bor det 360 millioner mennesker. Hvert år dør det ca. 2,8 millioner amerikanere, helt naturlig. I 2020 dør det 300 000 amerikanere med eller av covid. Vi har hatt mye kola. Det var litt folkeopplysning. Takk for at dere hørte på meg. Forskjellige mennesker som mener veldig mange forskjellige ting. Jeg har sagt til en kar som heter Marius, som var her forrige lørdag, at det er viktig for meg at vi står på ytringsfrihet. Alle mennesker må få lov til å ytre seg. Det er derfor vi er en fri nasjon, det er derfor vi er et fritt folk. At mennesker uten frykt kan ta en mikrofon og ut på Torgallmenningen som jeg gjør nå, og si akkurat da jeg mener jeg er rett. Du kan være helt uenig med meg. Du kan mene jeg er rivruskende gal. Det er helt greit. Men jeg forsvarer også de som står her borte, Norges Kommunistiske Parti, sin rett til å ytre seg. Jeg forsvarer deres rett til å organisere seg, til å gå ut og snakke med folk, til å ha et politisk parti. Jeg kan være helt uenig med det de står for, men det spiller ingen rolle. Jeg vil alltid forsvare deres rett til å ytre seg. Røde luer, alltid ha en åpen mikrofon. Folk må få lov til å ta den mikrofonen og ytre seg nett hva de vil. Personlig er jeg opptatt av en ting. Vi skal si nei til vold. Det må aldri bli slik at røde luer blir en plattform for vold. Vi skal ikke slå, vi skal ikke sparke. Hvis noen kommer og slår meg på kinnet, så jeg kaller min helt, Jesus, til å vende det andre kinnet til. Vi vinner alltid hvis vi er fri. Frihet trumfer frykt. Da står vi på. Jeg blir veldig glad når jeg er på Torgallmenningen i dag, at jeg ser at 9 av 10 går uten masker. Du har en rett til å gå med ansiktsmasker. Du mener du vil gå med en ansiktsmasker. Men du skal også ha en rett til å gå uten ansiktsmasker. Ingen skal tvinge deg. Ingen skal skremme deg, ingen skal få deg til å gjøre slik som deg mener rett. Da blir vi et diktatur. Nei til diktatur, ja til frihet. Frihet trumfer frykt. Stå på, brødre og søstre.